Av krefter, ikke at det farlig for dem, bevare meg vel, men de skal være i så topp kondisjon for å greie to sånne omganger som dette her. Men det er jo mange av hestene som antageligvis også har et tøft mesterskap foran seg om et par måneder, da, så de bør jo være i toppform nå. Da snakker vi Jaron Double Dom. Vi hopper over USA, som landet på sjetteplass med 32 feilpoeng. Vi går til Nederland. Og Nederland er i en situasjon. De kan best ende på 12. Ett driv betyr likt med Irland, som akkurat har landet på 16. Og dette er jo Jaron Double Dom og BMC van Grynsven Simon. 0 i første omgang. 3 i World Cup-finalen var dette paret. Hesten blir bare bedre og bedre. Rytteren har alltid vært god. Gull i OL 2000 individuelt. Rytteren på toppen her. Og hvilket press! Han var også med på VM-laget i Aachen i 2006. Klarte seg over vannet. Nå kommer virkelig rytternes ridestyrke frem her også. Hesten, hvor mye bra de er i form, kapasiteten de har til å gå to sånne runder, og rytternes rideskikkelighet. Ja, et tinder hjemmefra nå. Jaron. Ja, han gjør det, Jaron Double Dom. Han er dobbelt feilfri. Han gjør det samme som Karsten Otto Nagel på tyskernes lag, og setter altså dobbelt null i Aachen. Jaron Double Dom, dobbelt null. Ja, jeg har fått fin klengenavn på deg til neste gang, vet du. Dobbelt null. Helt fantastisk runde. Og da vil det si det at Nederland står på 12, og de i dette øyeblikk så